KLÆÐIR.FO. I dag så er det som at vise deg om hvordan vi kunne tjene. Ja, du leser rett at han har noe vi flaki og chips. Det er dorskjøpt, er til god og lykken tykkere. Hva er det som gjør det av hjertet, som for herren og ikke for mennesker? Jeg vil si som jenta som kunne, hva kan jeg gjøre for å tjene gode? Her som er hjemme, og det er så høyt å kunne tjene hjemme og hjelpe sine foreldre og tog. Det som man gjør og i hjemme, tar frem en sånn atter. Om det er støvsukker, eller rota køkken, eller gjøre med. Så det er en måte til at de kan gjøre. Og en løtt måte er skjønten flak og chips. Hvis det ikke var fisk, så kunne det være laks, eller krypnetter, eller andre ting som de kunne raspa. Men atter til fisk og chips, til det som vi får gjøre hest for, og det står bruk for er chips, fisk og rasp. Vedløyngene for chipsene tar så 18 fri å pakke om. Du bruker en panne og sindre margarin og kører av panna. Så skal du finne et egg som du skal bråda og puska. Og i raspe blander jeg ødel mulige krydderier og det kan stå uten gjøre. Og det viktigste er salt. Everywhere I go, everywhere I sing, everyone I meet when they ask me. Ja, resten er nok så løtt og selvsøkt. Det er bare å kjøre flaki petter, vende de etchnon, vende de raspnon og legge det i panna. My first love. Og i medan I fyrja såsna så setter jeg flaki inn I ovnen vid chipsene. Ja, så er det bare etter at jeg opp, takker for maten og njóta maten. Altså en mat vi kunne tjene på. Hvis det er noen andre huskott at tjene herren på hjemme, her som det er til skolen, så kommenter det under og gjør mer om øren huskott. Takk for det, og her en sikker det kommer vi så just after torsdag. Daddy held my hand as he fumbled through the intro. Told me that you love me and you never let me go.